Ja, hei. Dette er familiekanalen. Mitt navn er Rune Fardal. Som en del har fått med seg, så driver Trollheimen med omfattende mobbing og sverting av meg og andre på Facebook. Og her er et utsnitt fra siden Arbeid for rettferdighet. De som står bak denne siden som admin er Preben Borge og Ken Joar Olsen. Hvem sin rettferdighet de jobber for er ikke godt å si, men siden oser av misunnelse og behov for oppmerksomhet. Preben Borge har selv skrevet at han skal gjøre det til sin livsoppgave å knekke meg og familiekanalen. Som dere ser er sidens tagg alfakrøll svindelfardal. Siden er klart rettet mot meg. Den hets disse andre er ansvarlige for bidrar kun til å hjelpe barnevernet. Preben Borge driver visstnok med transport. Han skrøt i alle fall i Drammen at han blant annet transporterte for politiet og at han hadde gode kontakter der. Vet egentlig politiet i Vestfold hva Preben Borge driver med? Bruker politiet slike nettroll til å frakte gods? Dokumenter? Hvem er det som lar slike frakte sitt gods? Disse personer påstår de setter barn først, men atferden viser at selv det er blank løgn. Det er behovet for oppmerksomhet disse setter først. Når jeg går ut med dette, så er det fordi disse nettroll rammer mange uskyldige. Det de driver med er netthets. De angir folk til barnevernet gjennom falske bekymringsmeldinger. De blander seg inn i private saker og forhold. Hvem tror disse de egentlig er? Det er mange som ikke tør fronte sine meninger når de utsettes for denne avvikende adferd disse fremviser. På MeWe.com har disse opprettet en side som kalles Nyheter om barnevernet. Der er det ikke mye nyheter om barnevernet, men en eskalering av netthets som åpenbart er ulovlig. Og det de skriver er falskt. Som dere ser har de klippet og limt slik at det skal se ut som om jeg ved familiekanalen angriper og anklager Oddvar Espegård. Innlegget er falskt. Det som her er beskrevet er laget av de samme folkene som står bak Facebook-siden Arbeid for rettferdighet. Jeg og Oddvar har ingen problemer oss imellom. Brevet de viser til har Anne Toril Bru og Jan-Erik Strømsnes vært delaktige i. Her kontakter de Oddvar Espegard og viser til tidligere kommunikasjon. Begge disse var med å sprette falske påstander om meg, som vi har dokumentert i en annen video som dere kan se på familiekanalen. Bru bruker sitt påståtte doktorfilosofstudie til å få innblikk i saksdokumentet fra familier i konflikt med barnevernet, hvis innhold så merkelig nok stadig vekk dukker opp i Trollheimen. Jan-Erik Strømsnes driver Snapdrive sentrum i Bergen og sender kunders fakturaer til Trollheimen. Der blir de gjenstand for hets mot kunder. Men det slutter ikke der. For i et annet innlegg fremsetter folkene bak denne siden på MeWe de samme falske påstander som blant annet Preben Borge har fremsatt enkeltvis. De har forfalsket familiekanalens logo. Innholdet er åpenbart usant, og de forfalsker ved å bruke min underskrift. Dette er så åpenbart straffbart at jeg oppfordrer alle til å linke dette til politiets nettpatrulje som arbeider mot netthets. Hvis politiet mener noe med å ville netthets til livs, så må de klare å reagere på dette. Det disse trollene driver med viser den desperasjon disse nå opplever ved å senke terskelen for nedrighet til uante dyp. De er nå ganske få med sine flyvende apekatter som blir mer og mer desperate etter oppmerksomhet. Jeg vil derfor oppfordre alle der ute til å ta klart avstand fra en så nedrig adferd.
De tror de kan bringe familiekanalen eller meg til taushet, men sannheten er at stadig flere tar avstand fra dem. Og de som støtter slik adferd er like skyldige som de som fremviser slik adferd. De utgjør en trussel mot ytringsfriheten, fordi mange frykter å bli utsatt for den samme som jeg og andre gjør. Derfor er det så viktig at akkurat du tar avstand fra denne adferden. De er desperate etter oppmerksomhet. De fremviser misunnelse mot de som får til noe. Men den eneste oppmerksomheten de bør få er avsky. En ting er sikkert. Ingen er svindlet av hverken familiekanalen eller meg. De som sender donasjoner og støtter føler seg ikke svindlet. De eneste svindlerne i dette er folkene i Trollheimen som forfalsker og bedrar for å skape illusjoner av sine egne vrangforestillinger. Slik jeg trakasseres, blir mange andre barn og foreldre trakassert av disse trollene. Og det verste de vet er ingen oppmerksomhet og at dere tar klart avstand fra dem, og at dere støtter familiekanalen. Det hater de som pesten, det gjør dem frustrerte, det styrker kritikken mot barnevernets overgrep. Så jeg vil oppfordre dere alle til å støtte driften av familiekanalen. Jo mer vi kan reise, jo flere saker vi kan ta opp, jo flere intervjuer vi kan legge ut, jo større blir nederlaget for de som står bak denne svertekampanjen. Gjennom sin adferd støtter disse folkene barnevernets overgrep ved at fokus flyttes fra barnevernet til nettroll. De er tidstyver. Så frys dem ut, ta klart avstand fra dem og støtt familiekanalen. Jo flere sendinger vi får ut, jo større blir nederlaget for barnevernet og deres troll. Det avsløres mye negativt rundt barnevernet om dagen, så støtt familiekanalen. Ha en fin dag.